Neimen, i alle dager, hva er dette for noe, da? Neimen, maken. Er det ikke en liten hundevalp som står på trappa mi her mutters alene, da? Neimen, vær merksnodig. Åssen er du kommet her, du, da? Neimen, se på den. Du var søt, altså, du, da. Har du med deg et brev, altså? Kjære skomaker Andersen. Håper du finner et hjem til denne vesle valpen. Finne et hjem til en, stakkar. Har du ikke noe sted å være, da? Med hilsen fra en som vil valpen vel, men som ikke kan ha den hjemme selv. Tåkors. Ja, du kan skjønne, vi må se om vi kan finne et lite hjem til deg. Ja, ja. Hvem som har parkert deg her, da? Hæ? Du kan vel ikke komme her på egne poter, du? Nei. Ja, ja, det første vi får gjøre, det er å ta med deg inn, da, vet du, inn i varmen. Kan jo ikke være her ute på trappa, i denne iskula her ute. En liten krabbat som deg. Få bli med inn til meg, da, ser du. Sånn, ja. Det var litt koseligere her inne, kanskje. Det var bedre godt og varmt, vet du. Kan du stå der litt, da? Nå skal jeg se om jeg kan finne en liten... Her har jeg, etter kaffeskvetten min, så har jeg en liten melkeskvett, ser du. Tror du du har lyst på den, da? Hæ? Du var jo en liten nudling også, da. Vil du prøve å drikke litt, skal vi se. Kan du prøve den, da? Sånn, ja. Flink. Ja, bare drikk, du. Du blir stor og sterk, vet du. Ja, og så flink en liten kar til å spise, da. Ja, du var med en liten nudling, du, ja. Ja, sånn, ja. Oi, sånn, nå kommer det folk, ja. Du får legge deg oppi der igjen. God dag, Andersen. Fru Hirse. Og hjertelig takk for sist. Og det er meg som skal takke. Takk selv. Det var noe riktig så koselig å ha dere på besøk, fru Hirse. Jeg sier takk for det. Hvordan står det til nå, da? Jo, det hilser riktig bra. Ja, jeg synes nok ikke dagene strekker til akkurat. Men det er så meget som skal gjøres til jul. Ja, visst er det så. Og selv om en bor alene, så vil en jo gjerne at de... Ja, det er ikke så lett å la tradisjonene falle, vet du, Andersen. Akkurat. Selv om en drar på årene. Nei, det er jeg så enig i. Nei, en skal holde på tradisjonene, ja. Det er jeg så enig i. For det, jeg synes en liksom skal feire jula sånn som en er vant til, ikke sant? Det er det som er det koseligste. Ordentlig juletre. Julepynt, julelys, julestjerne i toppen. Ja da. Og julebakst og jule... Presanger, det er jo det gildeste unge har vært, det vet du. Nei, men i all verdens rike... Nei, men det er jo en liten hund. En liten valp. Ja, visst er det så. Er den ikke nusselig? Noe så nusselig har jeg det ikke sett. Han skjerper på tennene. Ja, det ser jeg. Men er det ikke deres, Andersen? Nei, han er ikke... Jo, han er... Nei, jeg vet ikke riktig hva jeg skal svare på det. Hva? Nei, jeg... Ja, han er liksom min akkurat nå for øyeblikket, da, for... Ja, altså, for å forklare dem, for å vise hvordan dette henger sammen, så var det at jeg gikk ut på trammen, sånn som jeg pleier å gjøre om morgenen, vet du, og se på vær og se hvordan det står til, og så ta en kikk på gradestokken, og så plutselig så står det en i køret her. Stopp og trappa mi. Mutter seg alene. Med denne lille søte valpen oppi. Å, det er så nydelig. Ja, så hang det på dette fine hjertet her, og der står det at... Om jeg kunne være så snill og finne et hjem til denne valpen. Ja. Ja, og så tenkte han, fikk han inn da så lenge? Ja, kan skjønne det. Nei, noe så. Ja.
Ja. Du liker å tygge på kurven også. Den lille hunden er så koselig. Ja. Nå er det det, vet du. Ja. Hei, Jonsen. Det er bare meg. Ja, det er vel ikke bare det, Jørgen. Ja, du, kommer du så tidlig da? Du skulker vel ikke skolen for å komme til meg? Nei, ja, du skjønner, vi begynner ikke før klokka 11, og så tenkte jeg at jeg kanskje skulle gå noe æren for deg. Du tenkte det, ja. Ja, det... Er det en ordentlig hund? Kan jeg få klappen? Det er en levende liten valp, ja. Bare klappen, du. Er den ikke fin? Er den ikke nydelig da, Jørgen? Nå skal jeg ta båten din, så kan du klappe den. Ser du så fin av meg? Kanskje du skal hilse på fru Hirsche først? Kjenner du, Jørgen? Nei, jeg har vist ikke hilse på denne etasjen, ja. Nå, hva heter du da? Jørgen Hansen, Buktegata 4, andre etasje. Ja, se her, Jørgen. Har du lyst til å holde den? Noe sånn... Vær forsiktig, da. Ja, du holder den forsiktig. Og sånn... Sånn, ja, holde godt. Ta den lys, kanskje du klapper den. Fent, Astrid. Sånn, ja, sånn, ja, sånn. Sånn, ta med beinet, sånn, ja. Ja, det er så ja, det er kjekt å ha en sånn liten kar som Jørgen, ser du? Oh, ja, det er godt å ha noen unge friske bein til å fly for seg. Når han skal sende og hente og bringe sko og støvler, vet du. Ja, det er sikkert. Ja, det vet vel de som har uvesle Stine til å hjelpe dere. Ja, det er fint å ha små... Og ha barn til å hjelpe eldre mennesker. Ja, det er sikkert det. Det skulle vi gjort uten hvis vi ikke hadde disse småtassene. Nei, det var godt å komme nå, Jørgen, forresten. Nå skal du høre her. Jeg har noen støvler, jeg vet hvem det er til. Det er til selveste borgermesteren, skal jeg fortelle deg. Ja, og det, han har nemlig levert støvler til meg. Se her. De har vært på sånn juleopppussning, som vi kaller det. Ja, så nå skal du fly over i rådhuset og... Ja, Jørgen. Jørgen. Hvis du kan la være å kjæle med valpen et lite øyeblikk, så skal jeg få lov å ta den. Altså, jeg får ta fra deg den. Sånn, kom her, men da. Sånn, så tar du støvlen, og så flyr du over til borgermesteren. Se, her er våtene dine. Så flyr du til borgermesteren, så får du komme tilbake, så skal du få leke med valpen etterpå. Du da. Morgen da, Jørgen. Morgen da, du. Så her har du jo akkurat dette jeg kom for, Andersen. Brodder. Brodder, ja. Det er fornuftig. Ja, det vil jeg gjerne ha. Ja, det er så lurt nå på denne. Dette fører vi har nå. Og så er de ganske rimelige også, fru. Vær så god, Andersen. Takk, det var en femmer. Ja, de koster ikke mer enn 4 kroner å åtte gjøre. Å, men det er billig det. Så får jeg tilbake 20 øre. Ja, tusen takk. Takk skal de ha, Andersen. Oi, sånn, da brokker jeg for henne. Uda, nei, noe så nudelig og søtt, noe så nudelig i mitt liv. Nudelig, nudelig. Ja, men Andersen, jeg håper at de finner et godt hjem til den da. Vi får håpe det. Et koselig hjem. For koses det hos meg da, vet du. Ja, for gjør det. Ja, til jeg finner noen som kan ta seg av den. Ta seg av den, ja. Ja, ja. Ja, ja. Takk for nå da, Andersen. Og du da, fru Hirsche. Kan du vinke til fru Hirsche? Ha det bra, ja. Kan nok ikke det, nei. Ja, nei, det kan nok ikke det, nei. Ja, takk for nå da. Ha det godt da, Andersen. Ja, takk og like måte. Takk for besøket, ja. Nei, dette var noen rare greier, du. Mye folk som snakker og maser på deg nå. Ble vel helt fortumlet nå, vel? Gjorde du det? Å nei, du greier det bra, du, ser du. Ja. Det var koselig, det. At jeg kunne få besøk av en sånn liten tass som deg. Det var koselig. Jeg ser. En sånn liten kar som deg, det var hyggelig, det. Når jeg ligger der, så skal jeg holde deg pent. Det var hyggelig at du kom på besøk til meg, du lille tassen. Ja, og det er fint å ha besøk av en liten hund. Det er fint å vite at du skal bli en stund. Og bjeffe, og boffe, og klore litt. Og snuse med snuten din, og bore litt. Og det er fint å ha deg her, småen. Har du det bra? Og det er fint å kjenne halen din, loggere. Ja. En hund du kan klemme på, som alltid er hjemme selv, om det bare blir en liten stund. Å, det er fint å ha en liten hund. Jeg kan godt flytte, jeg. Ja, for jeg har jo bare et...
Jeg er jo bare et lite såledyr, jeg. Ja. Stakkars Tøflus. Tøflus ble sjalu på deg nå, ser du. Ja. Kom da, Tøflus, så skal jeg synge litt for deg også, da, ser du. Ja, vil du det? Ja, du får komme opp. Kom, søk en vei, da, så skal jeg snakke med deg. Jeg kommer nå, jeg. Ja. Han vil gjerne at du skal synge for at her har hun. Dere må da kunne bli gode venner, dere to, tror du ikke det da? Ja, kanskje han liker Tøflus. Skal vi synge for Tøflus også da? Ja. Det er fint å ha et snålt lite såledyr som ikke er noe helt vanlig jåledyr enn du kan snakke fortrolig med og slappe helt av og ta det rolig med. Det er fint å vite at du kan banke på og høre noen svarer en kos å få. En venn du kan klemme på som alltid er hjemme, så du er en liten trofast fyr. Et snort lite såledyr. Ja, da fikk du en sang du også, Tøflus. Ja, det var fint. Ja. Men han bråker så fælt, den lille tassen. Så. Er han søt, synes du ikke det? Ja, han er veldig søt, den vesle vaplen. Nei, ikke vaplen. Valpen. Ja, altså, ja, men jeg sier jo vaplen, jo. Og du sier vaplen, du, ja. Se på han nå, så glad han blir i deg. Ja, da må du være snill mot den da, Tøflus. Så må du kjøre en liten film for den da, vet du. Ja, ja, jeg kan kjøre en film, ja. Et øyeblikk skal jeg ned i kinoen. Ja, gjør det. Ja. Nå skal du få se på en film, ser du. Ja, la meg se på en film. Ja. Jomlund er i farta. Barn har rett til særlig beskyttelse og til å få utvikle sine evner på en sunn og naturlig måte. Petrus? Ja.
Nei, men fint at alle barn har rett til særlig beskyttelse. Ja. Men det har da denne vesle valpen også, ikke sant? Ja, da, visst han det. Du har rett til beskyttelse, du også, stakkars liten. Vi skal nok finne et trygt og godt og varmt hjem til deg, viser du. Ja da, du kan ikke være lei deg. Der hvor det er hjerterom, er det husrom, vet du. Nå skal du se, skal du se. Skal vi gjøre noe rart? Tøffelst, nå skal vi vise valpen vår. Adventsappelsinen. Ja. Ser du den? Ja, ser du det? Ja. Skal se hvor mange dager det er igjen da. Nå tar vi ut denne likt sånn. Da blir det 7 dager. Ser du det? 7 dager, ja. Kan du si at det da? Men ja, ha det. Ja. Ha det. Ha det.